Velkommen til forelesning. I dag skal vi fortsette med kapittel 3, trykk og fluidstatikk. Og så har vi fått selskap av et nytt videokamera, som forhåpentligvis tar opptak i vesentlig bedre kvalitet enn det vi har gjort i tidligere. Så denne videoforelesningen skal kanskje få noe nytte i etterkant. Det har ikke vært så veldig lett å hverken høre hva som har blitt sagt, og se hva som har blitt skrevet på talen. Så vi får håpe at det nye kameraet gjør oss litt lenger på det. Først så tenkte jeg at vi skulle ta en slags repetisjon fra forrige time. Og så skal vi ta et regneeksempel. Forrige time så vi på en plan flate som var nedrykket i et fluid, i en væske. Og så reknet vi på krefter på det. Og da husker vi at vi hadde her såkalt trykkprisme som vi har tegnet til det, som viser fordelingen i fluidet nedover i væska. Det bestemmer jo størrelsen på trykket. Og så husker vi at trykket selvfølgelig, normaltrykket virker jo normalt på platen. Så da husker vi at vi tok den lengden der, og så fikk vi den i nærkant av plata. Så fikk vi den øversten som litt kortere i øverkant av plata. Og så det jo egentlig akkurat det samme fasongen da, på det her trykkfordelingen over plata, som vi får fra den trykkprismen. Bare at det litt strekt ut, for plata strekker seg over lenger nå enn bare den vertikale høyden. Så vi på noe integral og noe greier, og så fant vi ut at faktisk så viser det seg at resultatkraften fra den væska der, som virker på plata, så sier jeg resultatkraft, fordi at det er jo en ujevn kraft her nå, som virker på forskjellige deler av plata. Men i sum så jo egentlig det tilsvarer jo en bestemt kraft. Og den husker vi at vi kunne finne igjen ved å ta trykket i arealsenteret til plata og gange opp med arealet til hele plata. Så vi fant at vi kalte den FRS, var lik P i arealsenteret, som ofte får bokstaven C, PC, ganger med arealet til plata. Det hørte jo med en sånn figur som hvis denne plata fremfra var. Så et eller annet plass her da, så tilsvarer arealsenteret til plata. Og den jo nedenfor, midtpunktet, nettopp fordi at den har større areal nede enn over. Hadde jo dette vært en rektangulær plate, så hadde arealsenteret vært inn. Så det må man nettopp se på hvordan geometri man gjorde med for å finne arealsenteret. Men så husker vi det da, at det var en liten sånn stollighet her, når vi skulle finne ut hvor denne resultatkraften faktisk virket gjennom. Fordi det var ikke i det punktet som hadde det trykket vi brukt for å finne resultatkraften. Det punktet, det var lenger ned. Det kalte vi for P, gjør vi det. Denne koordinaten ned til arealsenteret kalte vi for YC, så kalte vi koordinaten til punktet litt lenger ned her for YP. Hva var det her YP? Jo, det var jo nettopp virkepunktet til den kraften. Og vi hadde jo noen formler på tavla som visste hvordan vi regnet det. Så vi har det matematiske verktøyet nå til å kunne finne det her YP. Men jeg skal gi dere en annen måte å finne YP på. Fordi det nettopp sånn at YP vil være projiseringen av volumsenteret til dette prismet ned på plata. Så her nå, hvis YP her, så det sånn at et eller annet punkt på den linjen her, så befinner volumsenteret seg til dette prismet.
Selvfølgelig, det jo et areal, men så tenker jeg på at det strekker seg inn i tavleplaten. Så det faktisk en veldig enkel måte å finne i 3D. Nettopp fordi at et trykkprisme det vil alltid bestå av en rektangulær del og en trekantdel. Og deres arealsenter jo, rektangulær, jo viktig. Og så har du da et arealsenter i trekanten her, som også lett å finne fra oppslagsverk og så videre. Og så kan man finne hvor faktisk arealsenter til det her trykkprisme 2D-tegningen det å arealmidle det her til de to geometriene, rektangler og trekant. Jeg tror vi kommer bort i det litt senere, og vi skal se på generelle kroner. Men det egentlig repetisjon og litt nytt. Nå tenkte jeg vi skulle regne oss gjennom et eksempel som for så vidt står i forelesningsnotatene. Vi kan ta det. Det var de to vasene som jeg har snakket om før. Vi skal bare ta den ene vasen, så kan dere få lov til å regne på de andre selv hvis dere vil. Det står i forelesningsnotatene utregningen av begge to. Men vi har noen vase som ser ut som en sånn slags en slags kolbe av noe slag. Nå den har akkurat samme tversnitt innover i tavleplanet, så det bryr oss ikke om hvor langt den strekker seg innover. Vi skal liksom regne kraft per lengde inn i tavleplanet her nå. Men oppi den vasen så befinner seg et fluid, en gaskett som har en fri overflate. Og så skal vi da prøve å regne litt på kreftene som virker på den vasen fra fluid. Så lager man litt hjelpelinje her. Jeg kaller avstanden som rett under den frie overflata for A. Dette helt symmetrisk, så vi får avstand på siden som like stor, og den kaller jeg for B. Hvis dere som ser videoen ikke ser det her, så det sånn som i forelesningsplanen. Vi har en vinkel her med normalmetode på flata, danner en vinkel med horisontal retningen, som vi kaller dette. Og den vinkelen finner jeg her også, bare så det blir andre retningen. Så sier vi at hele siden her nå, den kaller vi for lengde L. Det hører kanskje med til tegningen at vi putter inn en sånn y-koordinat innover i tavleplanen. X kaller vi horisontalt mot høyre, Z kaller vi oppover, så kaller vi igjen her nå. Total høyde her nå, den sier vi stor H. Og så skal vi lage oss noen små hjelpekoordinater. Vi skal nemlig ha en koordinat nedover fra overflata som vi kaller lille H. Så skal vi ha en koordinat fra siden nedover som vi kaller lille L. De ble jo selvfølgelig linket ved hjelp av geometri, så vi vil jo kunne bytte ut det ene med det andre via en geometrisk sammenheng. Men i hvert fall, sånn ser problemet vårt ut. Her det tett inni, og så det selvfølgelig en tyngdekraft som virker ned på den tyngdekrafta trekker den massen nedover. Den må jo selvfølgelig da på et eller annet vis denne vasen motvitt da, siden vannet står i ro. Og det den kraften vi skal bruke. Er det noen som ser noe
noe enkel måte å starte på her. Vi har 3 flater, så vi må egentlig ha 3 regnestykker, men så 2 av dem jo ganske like, de er bare litt forskjellig. Men vi skal tenke på litt flere hjelpelinjer her. Vi skal tenke på nettopp denne trykkfordelingen. Hvis jeg på siden her nå, tegner nettopp denne trykkfordelingen i form av en sånn trykkprisme. Så tanken at her skulle nivået matche der. Akkurat som for plata vi tegner på skrålet, så vil det trykket som vi har i bunnen her, det vil jo virke oppover på den skråplata her, i samme lengde. Og så vil alle de her trykknivåene litt normalt på plata, så vi vil få det trykket øverst. Og så vil det være lineært mellom de 2. Og så har vi, altså det trykket er jo ved bunn, så ved bunn så har vi jo faktisk lengden på den pila her, over hele bunn, for å få det her rett. Overalt så virker det samme trykket ned på bunn. Og så hadde jeg kunnet tenke opp på den høyre flanken av denne kolben også, men figuren begynner å være ganske rotet allerede, så jeg lar det være. Ok, vi husker kanskje at det enkleste som involvert på minst arbeid å finne krafta, det var jo en sånn horisontal plate. For der er jo nettopp arealsenteret plata er jo på samme nivå som alle punkter på plata, og da vet vi fort dybden der. Så hvis vi nå begynner med å sette opp kraftbalansen for det her flyet, så kan vi begynne på bunn. Men som alle sånne der kraftanalyser egentlig forutsett, så må vi se på forskjellige retninger. Og hvis vi nå tenker at vi starter på bunn da, så vet jeg at kreftene her er normalt på overflata. Overflata er horisontalt, så det blir jo sett retning da. Så nå tar jeg analyserer kreftene i sett retning. Så F sett fra fluidet på plata. Det er, jeg skal finne kraften fra fluidet på plata. Eller på vasen her, totalt sett. Det, og da følger vi denne metodikken vi fant. Det er trykket som jeg har i arealsenteret. Ok? Jeg vet jo det at arealsenteret befinner seg jo her. Ved den dybden stor H. Det er egentlig ikke nøye hvor det er, fordi at det er jo samme dybden overalt. Her kan jeg jo fort tenke at det er rett og slett her. Så da får jeg i hvert fall det trykket, som nettopp er rho G ganger H. Tetthet ganger G ganger væskesøylehøyden er trykket. Nå tenker kanskje noen allerede, hva med atmosfæretrykket? Det er veldig ofte vanlig å se bort ifra når man regner på sånne type oppgaver som her. Fordi du har jo atmosfæretrykk rundt hele denne vasen. Så faktisk så vil netto bidrag fra atmosfæretrykket på denne vasen. Det er egentlig litt for så vidt intuitivt, fordi det er jo atmosfæretrykk overalt rundt. Undersiden av trekk støtter opp på like stor trykk som oversiden av trykken. Så vi skal komme tilbake til flere sånne eksempler på når vi kan legge frem. Ja, så klart. Du lurer på det med atmosfæretrykket. Han ser om du har like mye trykk fra innsida som utsida. Vil ikke det at du, altså den vil bli veldig los da, for materialet som del? En gang til, Fordi du kan vel ikke neglisjere siden du har på en måte trykk fra både utsiden og innsiden samtidig. Og det vil jo være med på det som er materialet, eller ikke? Det kan det jo være. Men jeg vil si, hvis du tenker deg at du har atmosfæretrykk på toppen her, så har du atmosfæretrykk på siden her også. Hvis du tar på væska da, så er det bare atmosfæretrykk på begge sidene.
Og om atmosfæretrykket kjempestort eller kjempelite, det, ja ok, kanskje så har du et materiale da, som komprimeres av det. Men i hvert fall med de atmosfæretrykkene vi skal bry oss om, så har det bidraget veldig lite. Men jeg har forstått en bra tilføying at atmosfæretrykket har jo noe å si for de totale egenskapene til materialene i systemet. Men hvis vi bare skal finne krefter som virker på vasen her nå, så ser vi ikke klart. Egentlig så kan man jo si at dette at man finner total nettokraft fra vasen, fra luft og fluid. Det er egentlig det man faktisk gjør. Men nettopp fordi at man vet at atmosfæretrykket omgir hele problemet, så vil det bli bidrag fra atmosfæretrykket her. Så da hopper vi over. Men det er i hvert fall trykket. Det er bunnen av plata. Rho G store på. Det virker jo da på arealet til bunnen i problemet vårt. Vi kan jo bare kalle den for delta Y da. Lengden inn i tavleplanet. Den er jo ikke så viktig for oss egentlig. Problemet ser jo identisk ut om jeg beveger meg innover i tavleplanet eller utover i tavleplanet. Liksom det jeg har forutsatt når jeg klarer meg med en sånn todimensional figur. Og så må jeg gå med lengden i x-retning. Og det blir jo da 2b pluss a da. Skulle i lengden. 2b pluss a. Og så kan det være greit å ta en sjekk. Hvordan retning er det den kraften virker? Jo, den virker faktisk nedover. Fra fluidet på vasen dytter ned. Så det blir jo da i negativ sett. Så da får du en minus på den kraften. Og så skal vi ta her nå. Finn kreftene som virker på sideplata. Så da legger jeg til her et integral av P dA. Siden jeg har et varierende trykk over plata, så må jeg si i utgangspunktet integrere. Jeg må også huske på at jeg bare bruker Z-komponenten nå. Fordi det er i Z-retning jeg kikker. Jeg kan bare summere komponentene til kreftene, ikke størrelsen på kreftene. Det er jo fordi dette er vektorer. Jeg må summere vektorer og komponenter. Sånn at, når jeg ser her da, her vil vektoren til plata ha en vinkel theta med horisontal. Da vet jeg at kraften vil ha den samme vinkelen. Og hvis du tar den plata til venstre først, til sideplata, så ser jeg at Z-komponenten er jo nettopp trykkstørrelsen ganger med sinus til vinkel theta. For da får jeg den høyden der, som er den kraften som da i den retning dekomponert i Z. Så her nå, så må jeg legge til sinus til theta. Eller noen ganger det uttrykket med det. Dette blir jo egentlig enkelt, siden det her er en flat plate. Fordi vinkelen kraften har med koordinatsystemet vårt er jo konstant overalt. Hvis plata har vært krum, så har jeg måttet hatt med vinkelen inn i integralen. Det er jo det som liksom gjør jobben litt lettere på flateplaten. I tillegg så ser jeg jo da at på andre siden her, så vil jo kraften fra fluidet på vasen være like stor ved samme høyde. Bare at den peker i en litt annen retning. Men fortsatt, så ser jeg at Z-komponenten vil jo være akkurat det samme da, som på den andre siden. Så her kan jeg gange hele det leddet her med 2. Da tar jeg høyde for begge de sidene. Ok. Da hopper vi ned et hakk, så prøver vi å beskrive det her integralet litt bedre. Tar med oss bare
bare de leddene som vi har herfra. Minus rho G H delta Y ganger summen av 2B pluss A. Og så får vi da det her trykket. Ja, hvordan endres det da? For nå må jeg nettopp inn med formelen for hvordan trykket endres med arealet. 2 ganger sinus, det har jeg i hvert fall med meg uansett, så det må jeg bare skru. Men P av A, trykket som funksjon av arealet, det blir jo egentlig sånn som trykket som funksjon av lengden på sideplata, eller trykket som funksjon av høyden på siden, på væskeshøyden, om man vil. Hvis jeg bytter ut da, med trykket som funksjon av høyden, ta bort det trenger jeg med hva det er funksjonen av innan. Og så ganger jeg med arealet. Arealet til denne sideplata, den er jo DY inngjør i tavleplanet. Og så er det DL i retningen til sideplata, som går som plussråd. Så prøver vi det. Trykket, en funksjon av denne lille H, får et dypere, så får jeg økende trykk. Det er jo som minus Z-koordinaten egentlig. Mens arealet, det er jo avhengig av koordinaten L, som jeg sa, den er linket selvfølgelig, så du skal jo klare å bytte ut litt ting her nå. Men, igjen, hvert fall så er det noe ro og G, og DY, de er noe konstante integraler. Så hvis vi bare lager en liten tilføyning her nå, slipper å skrive det første. Sinus, 2 ganger sinus theta, rho, G, DY, integraler på DL. Ok, med det? Dere får rope ut hvis dere stusser på noe, for jeg kikker ut over salen veldig ofte når jeg skriver på tavlen. Da fortsetter vi. Jeg skal forsøke å skrive opp hele linja. F sett, vi er lik minus rho E stor H delta Y 2B pluss A pluss. Og så ønsker jeg da å bytte ut her. Fordi DH, liten endring i H, fører til en endring i L, som kobles til vinkel. Så da får jeg at DH er lik kosinus DL. Ja, nå kanskje ha en vinkel. Kosinus til vinkel. Fordi den vinkel her er jo den samme som jeg finner oppi der. Kosinus theta DL. Hvis jeg nå da bytter ut DL, integralet mitt, DL er jo nødvendigvis DH, delt på kosinus theta. Putter jeg inn det, så ser jeg jo at i hvert fall så får jeg kosinus theta utenfor integralet, for det er jo konstant. Da står jeg med 2, sinus theta, ganger med rho, G, DY, og så får jeg 1 over kosinus theta, H, D, H. Ja. Her har jeg sinus theta. Her har jeg 1 over kosinus theta. Sinus
delt på kosinus, eller tangens. Så jeg bare fortsatt jobber med det her nå, så bare lage tilføyelsen under. Så jeg får, nei, jeg skal ikke ha sinus, jeg skal ha tangens. Tangens. Dette. Rho, G, dy. Og så det integrale her da, ÅDH. Husk vi skal integrere over flata også. Så vi kan jo ta en mellomregning her da. Vi vet at det ubestemte integralet er en halv H i andre. Fra, vi skal jo fra H er lik 0 til H er lik store H. Fra 0 til H. Og hvis vi setter inn det, så får vi jo, det skjer jo det, blir jo en halv store H i andre. Halve går jo til totallet. Tangens. Dette. Ganger med rho, ganger med G, ganger med dy, ganger med H i andre. Tangens til theta. Der har vi muligheten til å kvitte oss med den. Fordi tangens til theta, greit nok at den er sinusdelt på kosinus. Tangens til theta. Den, husk på vinkel theta, fant vi at det her. Tangens sinusdelt på kosinus, det blir jo den delt på den. Og det er jo lengden B da. Delt på lengden store H. Så det er jo B over store H. Så tar jeg meg en frihet og så bare visker jeg ut her, og så skriver jeg på det. B over store H. Og så ser jeg jo da at den store H-en her går mot en av de der. Så da sparer jeg med det her leddet pluss det her leddet. Og når jeg begynner å slå sammen det, så ser jeg at jeg får F-sett fluid er lik minus rho G delta I og D pluss A. Så glemmer du det. Så det er krafta fra fluidet på basen. Det som er litt viktig her nå, det er jo det at trykket faktisk, altså det prøver jo å løfte basen der på siden. Så ser du den her, eller det her, det prøver jo å dytte basen nedover. Det her er jo et positivt bidrag. Det prøver jo å løfte basen. Ja, så klart. 2B pluss A fortsatt i første leddet? Nei, fordi det er vel den B-en der som går imot en av dem minus 2B der. Så jeg tror det skal være bare B pluss A, ja. Det var jo minus foran for det. Nå har jeg jo delta I en plass og D I en annen plass, men det er jo det samme. Hvis jeg har antatt det konstant her nå I tavleplanet, så er det jo kan jeg godt bygge ut delta I med D I med delta. Hvis noen lurer på hvor de har blitt av, hvor delta I. Det er det I gjør. Det andre eksemplet med den masen som er snudd på høyet, I forhold til den vi har her, den ender opp med, ikke overraskende nok, akkurat samme svar. Fordi det er samme mengde fluid oppi vasen. Og tyngdekrafta, som jo er det som genererer hele trykket, den drar jo like mye på vasen I den ene vasen som I den andre. Så da er det jo like stor kraft som vasen er nødt til å dytte motsatt med for å holde det her på oss. Vi skal prøve å se her nå hva det egentlig vi gjorde. Så her integrerte vi jo faktisk
faktisk det integralet var ganske kurant da, siden det var en plan flate vi jobbet med. Men hva hadde vi fått da hvis vi ikke hadde gjort det? Jo, da hadde jeg måttet tatt trykket i arealsentret til plata. Hvis jeg tenker at dette likt innhold i tavleplanen nå, så er dette et rektangel som står på skrå, sånn. Da ser jo plata kanskje sånn ut innhold i tavleplanen. Da vet du at arealsentret til et sånt rektangel jo midt på. Så det må nødvendigvis bli midt på her, da. Og hva dybden der? Jo, den jo stor H halve. Så hvis vi hadde regnet det på den måten, så har vi altså et trykk i midtpunktet som rho ganger G ganger H halve, som vi skal gange med arealet til plata. Hva arealet til plata? Jo, arealet til plata jo vi kan jo ta L ganger med delta Y. Hvordan skal vi klare å komme oss videre her nå, for å vise at det skal liksom bli det samme? Ja. Noe som skjer nå, en mulig løsning. Ikke? Ja, det jo fordi at det jo ikke helt rett inn. For det her jo hele krafta som virker på plata. Sånn? Jeg har bare tatt trykket nå, så det bare gammel med arealet. Da får jeg krafta. Den krafta vet jeg virker normalt på plata. Altså ikke bare i setning. Så må jeg prikke den krafta igjen da, med normal vektor i, eller enhetsvektor i setning egentlig. Som i bunn og grunn det samme som H ganger med kosinus til dette. Så holder jeg litt fra resten her. Og kosinus til teta, jo det jo i det her triangelet på siden her nå, den biten her til venstre, den til høyre, kosinus-trikken der jo sånn som H delt på L. Så jeg kan bytte ut her med H delt på L. Kommer jeg nå videre da? Nå ble jeg litt stuss, for nå tenkte jeg liksom at det her skulle løse seg selv, men det er sikkert gjør det. Det var skikkelig dårlig eksempel da, hvis det viser seg ikke stemmer. Ja, det var ikke bare. Ja, sinus til vinkel, det blir jo selvfølgelig, det jo det det skal være, for her nå så jeg på det triangelet der, men det her er med kikken. Den komponenten jeg skal ha ut. Veldig bra. Veldig bra. Sinus til vinkel. Tegner det her. Så det jo egentlig den jeg skal ha da. Når jeg snur det her, det den komponenten jeg skal ha. Da er det sinus til vinkel. Og sinus til vinkel jo da B på L. Da tror jeg vi skal begynne å nærme oss noe som ligner. Fordi at hvis du samler det her nå, så får du rho, G, H, halve, delta Y, B. Men så husker jeg på, her hadde jeg jo faktisk, her tok jeg jo begge platene i samme uttrykket. For jeg visste at det var de samme kreftene som virket i setning på begge platene. Sånn at hvis jeg gjør det her også, så får jeg totall der, som selvfølgelig kansellerer det. Rho GH delta YB. Rho GH delta YB. Ja, da har vi det.
litt sånn trivielt når det var en helt flat plate som vi skal integrere her. Det hadde vært mye verre hvis det hadde vært en kromplate. Og det avsluttet jeg jo egentlig forelesning med at jeg fortalte at hele det her verktøyet vi nå har lært for å jobbe med planeflater, det nettopp det samme verktøyet som vi bruker når vi jobber med krommeplater. Det eneste vi trenger i tillegg for å kunne finne kraft som virker på en generell kromflate, det at vi må kunne beregne volum som ligger mellom flata og to fiktive sånne planeflater som vi konstruerer oss i problem. Da tror jeg egentlig vi starter på 3-5. Mulig faktisk vi skrev opp kapittelet forrige gang også, men vi bare skisserte helt enkelt på løsene. Vi tar det litt mer nøye. Kapittel 3, hydrostatisk krefter og nedsenkede krommeplater. Skal vi lage meg en stor tegning på siden der. Her har jeg en eller annen kromplate. Ser litt sånn rar ut. Ikke så viktig hva det er. Kan jo være en del av et basseng i Tydal eller et annet. Det ser liksom likt ut innover i tavleplanet. Så vi skal ikke bry oss om utstrekningen i den retningen nå. Eller vi må ha det med når det regner krefter, for vi trenger den dimensjonen for å danne areal. Men det er uansett likt hele veien innover, så vi trenger ikke å bry oss om at det er noe eventuelt å gjøre. Den flata har areal A. Størrelsen er A. Så er spørsmålet hva er kreftene fra fluidet på den krommeplaten. Det er det vi skal gjøre. Ok, tegner vi overflata her da. Kanskje vi fikk ha med den. Sånn. Det vi gjør da, det er at det vi lurer på her nå, det er den biten som er krom. Ikke de horisontale og vertikale bitene. Så vi tegner inn en horisontal linje her nå, som er nivået som den øverste delen av plata her. Og her der vi flata ut, så tegner vi også en vertikal linje, som er den avstand ut der det blir flatt på bunnen. Og så tenker vi oss nå det volumet da, som er omsluttet av den faktiske flata, og de to flatene som er beskrevet av de to linjene som trekker seg inn i tavleplanet, at det volumet er det vi nå skal se. Ok, så blir det så vanskelig å plukke ut det volumet og tegne på siden her, for det blir jo egentlig akkurat det samme tegninga. Vi kan prøve. Sånn. Ned sånn. Ikke akkurat sånn. Ligner det nok til at vi ser ut som her? Og så strekker det seg innover da, i tavleplanen. Men det er liksom volumet nå. En sånn opptegning, det er jo kanskje vant til å bruke fra før når dere skal jobbe med krefter. Det er jo det som er liksom fritt legeme diagrammet. Starten på det er jo å tegne opp akkurat det objektet som vi jobber med. Startet litt med å si hvor stor kraft er det på flata fra vannet. Men når det her står i ro, så vet jeg jo det at
kraften fra flata på vannet må jo være like stor med motsatt flata. Så jeg kan jo egentlig godt jobbe med vannet hvis jeg er selv. For det vet jeg hva må stå i ro. Det er jo det som er problemet å jobbe med. Her står vannet i ro. Det er liksom forutsetningen her. Ok, da begynner vi jo som vanlig på sånne fritt legemidddeldiagram og tenke på kreftene. På siden her så har jeg nettopp en trykkfordeling som er beskrevet av det trykkprisme. På høyre siden virker det fra høyre mot venstre. På oversiden her så virker det et trykk. Og husk på at den pila henger helt øverst her. Den har jo lengde lik pila som jeg tegner nedover. Fordi hjørnepunktet her er jo på samme nivå, men nå skal jeg da tenke på kreftene som virker i horisontal retning på den øverste flata. For samme lengde på pila oppå her som var det siste jeg hadde horisontalt oppå der. Og så er det da her da, så vet jeg at jeg da har noen krefter på vannet fra overflata som endrer seg på et eller annet vis. Eneste jeg vet kanskje er det at den er normal på vannet. Og så kan jeg tenke meg at den øker lineært, sånn at lengden her nå, og liksom lengden skal være like stor. Ja, noe sånt. Det er de kreftene som virker på det her volumet utenfra. Og så er det jo en kraft fra innsiden, som virker nedover. Rett og slett tyngdekraft og akselerasjon på den måten. Ja. Hvor begynner vi? Jo, vi må summere krefter, og da må vi summere instrumentvis. Sånn at her nå begynner med x-retning. Så kan vi bruke det her forenkla metodikken vi har ved hjelp av det her arealsentersammenligningen og så videre. Vi kan nå summere da i her. Summen av krefter i x-retning. Det vet jeg skal ha null, for det er volumet flyttet på seg i x-retning. Den er jo da, som sagt, så må vi ha inn et akseforskjell. Men det er nok veldig uvanlig at man tegner egentlig det sånn. Så vi har x i horisontal retning, økende mot høyre, z oppover, økende oppover. Ja, hva gjør jeg for å finne kraften fra vannet, eller fra vannet på utsiden av elementet mitt, volumet mitt, på den høyre siden her da? Jo, jeg tar trykket i midten av det rektanglet som den flata egentlig er. Den strekker seg jo nå, og det er akkurat sånn som her, så strekker den seg jo innover. Det gjør den her da. Så det er jo en eller annen form for rektangel. Så midt på her, en plass, som tilsvarer midt på ved halv dybde ned da, på noe. Det finner arealsenteret seg. Vi tegner på det på figuren, så det er kanskje, ja, vi kan velge litt hva vi kaller den. Men vi kan kalle den for det var en stor H-halve igjen. Den avstand. Ned til.
stor G, stor H holde, det trykket. Og så må jeg gang med arealet. Og hvis H halve var dybden ned til midtpunktet, så må jo H være hele veien ned. Så arealet blir da H, så ganger jeg en delta i innover i tavleplanen. Og så må vi sjekke fortegn. Ja, den kraften virker jo på volumet mitt fra høyre mot venstre. Det blir jo negativ da, i sånn som har lagt det aksekorset. Hva er det som da virker andre vei for å balansere den kraften? Jo, det er jo nettopp den jeg leter etter da. Vi kaller den her nå, vi kaller F plate, X eller F flate. Flate har kanskje A, så kan det være F, A, X. Det er jo summen av krefter fra flata på vannet. Og vi har ikke helt funnet ut hvor den er her. Ikke med detalj i hvert fall. Kunne ha integrert her også, men det har blitt en stygg affære, for da har vi hatt detaljert informasjon om vinkler hele veien og så videre. Men på et sånt globalt synspunkt så vet jeg at hva nå det her totalt sett ender opp med å gi, må balansere det som jeg foreslår det. Så denne F av X er jo rett og slett da lik rho, G, H, alle, så går jeg i andre ganger delta i. Hva med atmosfæretrykket, som vi spør? Jo, det er... Vi kan ta det med. Det hadde bare blitt et konstant bidrag på trykket da. Så i stedet for minus rho, G, H, halve, så hadde jeg fått, eller i stedet for rho, G, H, halve, så hadde jeg fått rho, G, H, halve pluss P atmosfære. Og det er egentlig litt viktig å få med seg, fordi jeg hadde håpet at man også skulle kommentere det. Jeg sa at vi gikk ned hit nå, og halve avstanden ned fra dybden. Det er ikke helt rett, for det her er jo ikke et rektangel eller noe. Unnskyld, nå er det sånn. For å finne trykkstørrelsen, så blir det. Da skal vi ta arealsentertrykket. Og arealsentertrykket er jo det. Om vi tar med atmosfæretrykket, hvis vi ser bort fra så blir det. Men det jeg vil ha fram til, det er hvor det virker hen. Har faktisk veldig mye å se på grunn av atmosfæretrykket. Det kan jeg vise med følgende figur. Ikke nødvendigvis bare atmosfæretrykket heller, men hvor dybde man faktisk befinner seg på i problemet. Trykkprismen her er tegnet fra overflata med et visst atmosfære, her oppe over. På overflata her er et visst atmosfære trykk, ja. Sånn. Og når jeg har ikke jobbet meg så fryktelig langt ned i væskesøyla, så vil det se ut som en sånn der avstumpet kile. Desto lenger ned jeg kommer i væskesøyla mi, hvis vi nå har liksom sett på en skala som var kjempelang her, nå snakker vi om kilometer herifra ned, så vil jeg få veldig bratt økende trykk. Hvis problemet mitt nå er kanskje 10 meter i høyde, så befinner seg ned på her.
Det blir en veldig liten, smal sånn sak. Og så plukker vi ut den vertikale utstrekningen i det prismet her. Så ser vi at det består av en kjempestor rektangulær del. Og så en bitteliten sånn kile på hjørnet. Der. Det blir jo, så jeg zoomer inn på enden her nå, så blir det jo enden av rektangelet, og så kommer det en kile der. Hvis man befinner seg på veldig store dyp, så blir bidraget fra trykkøkningen her veldig lite i forhold til den totale trykknivået. Og det var det jeg indikerte i sted også, med at man kunne bruke arealvinkling for å finne en riktig trekk. Nå ser jeg jo gått langt over tiden, så nå tar vi et kvarters pause.